Se på kartet, Erik. Hvor skal vi dra på ferie i år? Jeg vet ikke, Anna. Kanskje Bergen eller Lofoten? Lofoten ser fint ut, men det er langt å reise dit. Ja, vi må ta både tog og båt for å komme dit. Og det kan bli dyrt. Skal vi sjekke flypriser først? God idé. Jeg åpner nettleseren på laptopen. Flybillettene er ganske dyre i juli. Å reise utenfor sesongen kan være billigere. Men da kan det regne mye. Jeg liker sol og varme. Hva med å reise til Oslo først, og så ta tog nordover? Det høres spennende ut. Jeg liker å ta tog. Vi kan besøke bestemor i Oslo på veien. Vi burde kanskje lage et budsjett først. Ja, la oss skrive opp alt. Fly, tog, hotell og mat. Jeg noterer på laptopen. Hva tror du om camping? Camping i Lofoten høres spennende ut, men er det kaldt? Det kan være kaldt om natten. Vi trenger gode soveposer. Eller kanskje vi kan leie en liten hytte i stedet. Hytta er dyrere, men mye mer komfortabel. Bør vi invitere noen venner med oss på turen? Ja, kanskje Liv og Martin vil bli med. Skal jeg sende en melding til Liv nå? Ja, spør om de er interessert i camping i Lofoten. Hun svarer at de må tenke litt på det først. Det er greit. Vi har god tid til å planlegge. Så Lofoten, camping eller hytte, kanskje med venner? Lofoten er flott. Jeg håper det blir fint vær. Vi kan lage mat sammen og gå på fjellturer. Og kanskje fiske litt. Jeg vil prøve å fiske torsk. Vi må huske regnjakker. Det regner ofte i nord. Sant. Og kamera. Vi må ta mange bilder. Er du sikker på at vi klarer alt dette i sommer? Hvis vi planlegger godt, går det sikkert bra. Ok, vi fortsetter planleggingen i morgen. Hei, Erik, hvordan går det i dag? Hei, Anna. Det går bra, men jeg er litt tankefull. Hva tenker du på? Jeg prøver å slutte å røyke, men det er vanskelig. Å ja, sigaretter er en dårlig vane. Ja, jeg vet. Jeg har røyket i mange år. Hvorfor startet du å røyke egentlig? Alle vennene mine røyket da jeg var yngre. Det var likt for mange i Oslo, tror jeg. Ja, det var vanlig på skolen og på fester. Har du prøvd å slutte før? Ja, flere ganger. Det varer bare noen dager. Kanskje te kan hjelpe når du får lyst på en røyk? God idé. Jeg drikker mer te nå enn før. Tenker du mye på å røyke? Ja, spesielt når jeg drikker kaffe eller er stresset. Hva med nikotintyggis eller plaster? Jeg har prøvd tyggegummi. Det hjelper litt. Bra, fortsett å prøve. Du er sterk. Takk, Anna. Det hjelper å snakke om det. Jeg kjenner mange som har sluttet å røyke. Noen brukte apper for å telle røykfrie dager. Det har jeg ikke prøvd. Kanskje jeg kan gjøre det. Det er alltid vanskelig i begynnelsen. Har du noen dårlige vaner du vil slutte med? Jeg spiser for mye sjokolade når jeg er stresset. Det låter ikke så farlig, men jeg forstår deg. Ja, det er vanskelig å forandre vaner. Kanskje vi kan hjelpe hverandre. Ja, vi kan ha en liten konkurranse. Det høres morsomt ut. Vi mot dårlige vaner. Ja, skal vi lage en plan sammen? La oss gjøre det. Da blir det lettere for oss begge. Hei, Lars. Disse tomatene ser veldig fine ut. Takk, Anna. Jeg er veldig glad i å dyrke tomater. Hvordan starter du med tomatplantene dine?
Først planter jeg frø i små potter inne i mars. Så vanner jeg frøene ofte, så jorden alltid er fuktig. Hvor lenge tar det før de spirer? Det tar vanligvis en uke før små spirer synes. Planter du dem ute med en gang? Nei, jeg venter til mai når det blir varmt ute. Er det viktig med mye sol? Ja, tomater elsker sol. Helst 6 timer hver dag. Hva slags jord bruker du? Jeg bruker næringsrik, løs jord fra hagesenteret. Må du gjødsle ofte? Ja, jeg gir dem tomatgjødsel 1 gang i uka. Hvordan unngår du insekter på plantene? Jeg sjekker plantene hver dag for lus og snegler. Hvis jeg finner noen, plukker jeg dem forsiktig vekk. Tomatene dine er veldig røde og fine. Takk. Jeg vanner dem hver kveld, spesielt når det er tørt. Hvor lenge må de vokse før du kan spise dem? Fra du ser blomstene, tar det ca. 8 uker. Hvilke typer tomater dyrker du? I år har jeg både plommetomater og cherrytomater. Hvilken sort liker du best? Jeg liker cherry best, de er søte og små. Kan jeg prøve å dyrke hjemme på balkongen? Ja, absolutt. Tomater trives godt i store potter også. Trenger jeg noe spesielt utstyr? Du trenger potter, jord, frø og gjerne litt støtte. Hva slags støtte mener du? Pinner eller små tomatbur hjelper plantene å vokse rett. Blir det mange tomater på en plante? Ja, du kan få mange tomater på en god plante. Takk for tipsene, Lars. Jeg vil prøve selv. Bare hyggelig, Anna. Si ifra hvis du vil ha frø. Tusen takk. Jeg gleder meg til å smake mine egne tomater. Hei, Erik, har du sett boka mi? Jeg tror jeg lånte den bort. Hei, Ingrid. Hvilken bok leter du etter? Den blå boka om Oslo. Jeg lånte den til Eva forrige måned. Å ja, det er lett å glemme slike ting. Ja, folk spør alltid meg om å låne ting. Samme her. Jeg låner ofte bort hodetelefonene mine. Får du dem tilbake? Nei, det skjer nesten aldri. Ha-ha-ha, vi er for snille, tror jeg. Kanskje det. Jeg liker å hjelpe, men av og til glemmer jeg hvem som har hva. Det gjør jeg også. Kanskje vi trenger en liste. God idé. Vi burde skrive ned hvem som låner ting. Mamma sier alltid, pass på tingene dine. Min mor sier det samme faktisk. Jeg prøvde å få boken tilbake en gang. Men Eva hadde allerede lånt den til Lars. Det skjer ofte, ting bare forsvinner sånn. Vet du hvor hodetelefonene mine er nå? Nei, men jeg tror Audun har dem. Jeg skal spørre ham i morgen. Kanskje vi burde slutte å låne ut ting. Det er vanskelig, alle trenger noe iblant. Sant. Og det er hyggelig å hjelpe. Ja, men kanskje vi kan bli flinkere til å ta vare på tingene. Eller skrive navn på alt vi låner bort. Haha, denne boka tilhører Ingrid. Det er en god idé, egentlig. Skal vi lage en liste sammen nå? Ja, la oss gjøre det. Da husker vi bedre. Greit, jeg finner papir. Kanskje vi får alt tilbake da. La oss håpe på det. Takk for praten, Erik. Takk selv, Ingrid. Vi ses senere. Se, Ola, hva er dette? 2 brødristere? Oi, ja, begge er helt like. Hvordan skjedde det? Jeg trodde vi trengte en ny brødrister. Derfor kjøpte jeg en i går. Haha, jeg kjøpte også en i dag på vei hjem. Virkelig?
Det er litt morsomt. Jeg så et tilbud i butikken, kunne ikke motstå. Nå har vi 2. Hva gjør vi med den ekstra? Vi trenger bare én, kanskje returnere den ene. Ja, det er mulig. Hvilken vil du beholde? De ser helt like ut. Kanskje denne er bedre. Min har litt større knapper. Min har blå lys, se her. Blått lys er kult, men store knapper er enklere. Skal vi prøve begge? Riste brød? Ja, finn litt brød så tester vi. Her er brødskivene. Klar? Klar, jeg starter min først. Den lager en fin lyd når man trykker ned spaken. Nå prøver jeg min. Den lyser opp fint. Dette går nesten for fort, begge virker bra. Ja, begge rister jevnt. Vanskelig valg. Kanskje vi kan gi en til mammaen min. God idé. Hun har ønsket seg en lenge. Da sparer vi tid og penger begge 2. Veldig sant. Hvilken skal vi gi bort? La oss gi den med blått lys til henne. Enig, hun vil like det. Vi bruker den andre her. Neste gang spør vi hverandre før vi kjøper. Ja, det lover jeg. Dette var litt komisk. Vi må le av det, nå får vi ferskt ristet brød. Absolutt, vil du ha ost på? Hei Per, har du sett hvor rotete det er her ved inngangen? Ja, Kari, jeg merket det med en gang jeg kom hjem. Det er sko overalt, og bordet er fullt av post. Jeg vet, jeg finner aldri nøklene mine under alt rotet. Tror du vi trenger en hylle til skobruken? Kanskje det, eller en kurv til alle luene og vottene. Ja, barna legger ofte fra seg skoene sine overalt. Det blir lett kaos når vi har det travelt om morgenen. Jeg glemmer alltid å rydde skoene mine også. Vi burde lage en liten regel for å holde det ryddig her. Hva med å rydde bordet for post hver kveld? Det høres ut som en god idé, Per. Posten hoper seg raskt opp når vi ikke tar oss tid. Ja, og noen brev er fra banken i Oslo, de må vi lese. Skal vi lage en egen boks for regninger og viktige brev? Gjerne, Kari, da finner vi dem lettere senere. Og kanskje vi bør ha en krok til nøkler rett over bordet. Ja, da slipper jeg å lete hver morgen før jobb. Syns du vi skal kjøpe en liten kommode til skoene? Det kan være lurt, da får vi mer plass her. Jeg liker at inngangen ser ryddig ut når gjester kommer. Det gjør jeg også, det er hyggelig med en fin inngang. Noen ganger blir jeg stresset av alt rotet her. Ja, jeg også. Et ryddig hjem gir ro i hodet. Kanskje barna kan hjelpe til å rydde etter skolen? God idé, vi kan lage en liten dugnad om ettermiddagen. Det er så typisk norsk å hjelpe hverandre. Ja, vi er et lag her hjemme. Alle må bidra litt. Jeg skal kjøpe noen kurver på Jernia i morgen. Fint, Kari. Da blir det lettere å holde orden. Tror du vi kan male veggen også? Den ser litt sliten ut. Ja, kanskje en lys farge vil gjøre det koseligere. Det høres flott ut. Da får vi en mer innbydende inngang. Helt enig, Kari. Da blir det hyggelig å komme hjem. Hei, Line. Hyggelig å se deg igjen. Hei, Ole. Det er koselig å møte deg her. Skal vi bestille kaffe først? Ja, gjerne. Jeg tar en cappuccino. Samme for meg. Jeg elsker cappuccino. Har du snakket med Anna i det siste? Nei, hun avlyste sist gang vi skulle møtes. Hun gjør det ofte. Det er litt kjedelig. Ja, jeg synes også det.
Hun hadde alltid en unnskyldning. Lisa og Petter avlyser også ofte. Det virker som de aldri har tid. Ja, jeg merker det. Det blir alltid bare oss to. Tror du de er veldig travle? Kanskje, men man kan alltid finne litt tid. Jeg er enig, det er viktig med venner. Ja, det er hyggelig å samles av og til. Neste uke skulle vi jo møtes alle sammen. Tror du noen vil avlyse igjen? Sikkert, men jeg håper alle kommer denne gangen. Det hadde vært veldig hyggelig. Vi må kanskje planlegge noe spesielt. Det er en god idé. Kanskje middag hjemme hos deg. Ja, jeg kan lage noe enkelt. Pizza kanskje. Alle liker pizza, da blir det lettere å si ja. Absolutt. Jeg kan sende melding til gruppen. Super. Kanskje de sier nei mindre da. Jeg krysser fingrene. Det er hyggelig med selskap. Ja, det gjør godt å le sammen. Vi har jo alltid det morsomt når vi møtes. Sant. Litt flere smil i hverdagen er bra. Skal vi prøve å få med Anna til kaffe neste uke? God idé. Kanskje hun sier ja denne gangen. La oss håpe det. Jeg sender henne en melding etterpå. Se, parken er stengt med gjerde. Hva skjer her, tror du? Ja, jeg la merke til det. Det ser ut som de bygger noe nytt. Jeg tror de pusser opp lekeplassen. Det har vært mye arbeid her. Barna pleide å leke der hver dag. Nå er det tomt. Syns du det tar lang tid å gjøre parken ferdig? Ja, jeg syns det. Det har vært stengt en måned allerede. Jeg håper det blir fint når de er ferdige. Det håper jeg også. Kanskje de planter blomster? Ja, eller kanskje de lager nye benker. Det ville være hyggelig å sitte her og lese. Jeg liker å gå tur i denne parken. Det er så rolig. Samme her. Det er fint å høre fugler og se trærne. Ser du arbeiderne der borte? De har hjelmer på seg. Ja, de jobber hardt. Det er sikkert mye å gjøre. Jeg lurer på om de bygger et helt nytt lekeapparat. Kanskje en klatrevegg eller en sklie for barna. Oslo kommune pleier å lage flotte parker. Det er sant. Alt blir nok moderne og trygt. Jeg savner fontenen som var her. Den var så pen. Kanskje de setter den tilbake etterpå. Skal vi spørre noen når parken åpner igjen? God idé. Kanskje det står info på det store skiltet. Se, der borte står det noe. Skal vi se nærmere? Ja, la oss gå bort og lese. Det står at lekeplassen åpner i juni. Om 2 måneder altså. Da rekker de å få alt klart for sommeren. Ja, da kan barna leke i ferien. Det blir bra med liv i parken igjen. Kanskje vi kan ta med piknikkurv da? Ja, og nyte en solrik dag sammen her igjen. Det gleder jeg meg til, Erik. Jeg også, Ingrid. Skal vi gå videre nå? Denne lasagnen smaker veldig godt i dag. Ja, jeg er enig. Den er enda bedre enn i går. Syns du virkelig det smaker bedre når den er varmet opp? Ja, smaken blir sterkere, synes jeg. Jeg tror krydderet får mer tid til å sette seg. Sausen smaker også fyldigere nå. Da jeg var liten likte jeg restemiddag best. Haha, det var det samme hjemme hos oss. Min mor pleide alltid å lage ekstra lasagne. Min også, da kunne vi spise 2 dager på rad. Det er egentlig veldig praktisk. Ja, man sparer både tid og penger. Liker du andre retter bedre varmet opp? Ja, gryteretter smaker kremet og rik dagen etterpå.
Suppe også, syns jeg. Jeg er helt enig, spesielt tomatsuppe. Lasagne og tomatsuppe er mine favoritter. Jeg tror pizza også kan bli bedre dagen etter. Ja, kald pizza til frokost er klassisk. Haha, så sant. Har du varmet lasagnen i ovnen? Ja, den blir sprø på toppen i ovnen. I mikrobølgeovn blir den ikke like god. Jeg liker også ovnen best, da er det som nybakt. Lasagnen din er veldig god. Bruker du en spesiell oppskrift? Takk, jeg har fått oppskriften av mormor fra Bergen. Hun brukte alltid ferske tomater. Det merkes at det er hjemmelaget, alt smaker friskere. Vi kan lage mer sammen neste uke hvis du vil. Gjerne, vi kan prøve nye grønnsaker også. Kanskje litt spinat eller aubergine? Ja, det passer perfekt i lasagne. Nå vil jeg bare spise mer. Kan jeg få et nytt stykke? Selvfølgelig, ta så mye du vil. Det er så hyggelig å se film sammen her i sofaen. Ja, jeg liker denne stemningen. Det er koselig. Lyset i stua gjør alt så varmt og fint. Jeg er glad vi har tepper. Det er kaldt ute i kveld. Hva syns du om filmen så langt? Filmen er rolig, men jeg liker fargene og musikken. Jeg og søsteren min pleide å se slike filmer sammen. Er det en film du har sett før? Nei, det er første gang. Du da? Jeg har sett regissøren sine andre filmer. Han er flink til å lage god stemning, syns jeg. Ja, det føles nesten som å være i Oslo om høsten. Ja, alt ser så pent ut. Jeg liker rolige filmer. Noen ganger er action for slitsomt på kvelden. Jeg er enig, dette passer perfekt nå. Skal vi lage kakao etterpå, kanskje? Å ja, det har jeg lyst på. Varm kakao er alltid godt. Har du merket hvordan musikken endrer seg i scenene? Ja, den passer veldig godt til bildene på skjermen. Det minner meg om gamle barndomsfilmer. Det er fint med filmer som gir gode følelser. Karakterene virker så ekte selv om det er animasjon. Pixar er flinke til å lage slike historier. Stemmen til hovedpersonen er så myk. Jeg liker hvordan de snakker stille og rolig. Det gjør det lett å slappe av etter en lang dag. Jeg kunne sittet her hele natten. Jeg også, vi må ha flere kvelder som dette. Liker du te eller kaffe mer til filmkvelder? Jeg liker kaffe, men te er også godt når det er kaldt. Da lager vi begge deler neste gang. Det høres ut som en veldig god plan, Maria. Takk, Erik. Nå skal vi bare nyte filmen videre.